Når noen går bort, er det ofte prestens oppgave å formidle dødsbudskapet til de pårørende. I Bjørneberg kommune har prest Einar Stubberud utviklet sin helt egen metode for å gjøre dette mest mulig skånsomt. Det er jo alltid veldig trist å få beskjed om at man har mistet en av sine nærmeste. Derfor går min metode ut på å skape en humoristisk stemning rett før jeg da forteller denne triste beskjeden. Det er alltid veldig godt å få ledd litt før en får en trist beskjed. For da skal man jo kanskje ikke le på en god stund. Så jeg sier jo til kateketen, hvem skal spille i dag? Og så smeller det fra hun. Brann Rosenborg. Søsteren din, hun er ikke blant oss lenger. Altså, livet er jo både en tragedie og en komedie. Så dette her med latter og gråt, det går jo litt hånd i hånd. Du står her bare i kjortelen. Ja. Og så trodde jeg at hun sa kjolen. Og hun lo, og jeg lo. Oi, oi, oi. Faren din er død. Altså, når man er i så godt humør fra før, så blir man jo mindre lei seg. Det har noe med at man er så høyt oppe til å begynne med. Husk på det der at du lo og lo av det der med kjortel og kjolen. Husker du det? Eller et lite smil jeg ser ved siden også. Folk gråter jo veldig mye selv når jeg åpner med humor. Så tenk da hvor mye de hadde grått hvis jeg ikke hadde åpnet med humor. Men prestens metoder har dessverre også hatt noen uforutsette konsekvenser. Spesielt i sosiale sammenhenger, som kirkekaffen. Så ble det bom stille. Og det var siste gangen han satte seg på en hesterik. Har det skjedd noe? Hæ? Er det noen som er død? Nei, ikke noen som er død. Det er bare helt vanlig morsom historie. Så får du denne hesterikken da. Falt ned. Bare ringe moren min da. Det er ikke noe som har skjedd. Det er bare morsom historie. Altså, metoden har ikke fungert så bra som jeg hadde håpet på. Det er bare å innrømme. Og derfor har jeg nå bestemt meg for å skifte taktikk, rett og slett. Grunnen til at jeg er i dag er først og fremst fordi jeg har dessverre en veldig trist beskjed å gi deg. Ja. Det har vært to LED-busser som har kollidert, der 200 stykker klemt igjen og død. Blant annet og hele slekten din som skulle på slektstreffe. Ja, forferdelig. Er det sant? Nei, det er ikke sant. Tuller du nå? Ja. Gud, nå skremte du meg. Men broren din. Ja? Han er død. Men jeg tror du skal tenke på de 199 som nå lever, så du trodde ja. Du nettopp var død. Bare fokusere på riktig. Men ikke bare. Altså, det er 199 du har fått i gave, så jeg bare tenker det.